Sette fint på seg hjelmen og med tjukk i øyet. Ja. Dette var funnet ut å ha hansken liggende der også. Mobile phone 1 connected. Hei. Mobile phone 1 connected. Ja, Det var den, ja. der var den. Ja, men da er vi alle samlet. Ja. Skal vi satse på tanking første mulighet? Ja, den er grei. Ok. Har du sagt til Markus at han er nummer 2? Og det samme der er tanking første mulighet, så. Altså, ligger bakerst, da. ja da, men hva er det? Ja. Er alle ute? Ja. Alle er ute. Ja. Å, herregud. Også den stemmen der. Ja, Ja, håret. Ja, det. Den var faktisk litt sårende. Ja. Jeg tror det er mange som vi møter og sånne, så tenker jeg, fy faen, se på den som må kjøre sykkel dette her. Ja. Det var jo helt greit, det. Ingen som godser seg nå. Det er ikke like morsomt, men det går jo helt greit. Jeg må logge ut kaffe her etterpå. Jeg nekter for å gå, så det ble bredt.
ta en telefon her. Ja. Jeg er borte litt. Hæ? Eller vi tar en telefon. Ja. Flink. Du kjøper jo ikke en sykkel etter hvordan han er å holde rein.